Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer, og nå skal vi se på den franske revolusjonen. En svært omdiskutert revolusjon som har betydning for oss i dag. Og vi skal da se på kompetansemålet, gjøre rede for tanker og ideologier som har ligget til grunn for politiske omveltninger fra opplysningstiden til i dag, og vurdere betydningen av disse for menneskers muligheter til demokratisk deltakelse. Først må vi se på årsaker. Og da er det greit å dele inn årsakssammenhengen i det vi kaller bakenforliggende. Og hvis man ser da på de bakenforliggende årsakene først, altså ideologisk var den franske revolusjonen et oppgjør med det gamle standssamfunnet med store forskjeller i det franske samfunnet. Og selve eneveldet og standssamfunnet er på sett og vis en årsak i seg selv. For det er jo det man prøver å bekjempe. Du har da en konge som sier noe sånn som at han, staten, det er meg. Og han er da konge av Guds nåde. Så han står på en måte ut over stendene. Mens resten av Frankrike er da delt i tre med ulike privilegier. Altså første standen, andre standen og tredje standen, som i realiteten er de som representerer det franske folk. Og her ser du da bildet av Ludvig den 14., også kalt Solkongen, når han da sier at staten, det er meg. Første og andre standen, som i realiteten utgjør 2%, de hadde privilegier på alle vis. Og de gikk i arv. De hadde skattefritak. De hadde monopoler gjennom da merkantilistisk økonomisk politikk. Og andre fordeler i samfunnet. De levde ganske fjernt fra folket egentlig. Mens tredje standen, som da utgjorde 98%, det var de som betalte skatt og avgifter, og som måtte stille som soldater når da denne eneveldige kongen fant det for godt å krige. Så dette eneveldige samfunnet, forskjell på folk og en opplysningstid som på en måte kritiserer da eneveldet. Fordi opplysningstenkerne og vitenskapen også, de utfordret jo dette standssamfunnet og kritiserte da det kongelige eneveldet. For hvis man skulle ha et styre, så måtte det da ta utgangspunkt i naturretten, og at makten skal utgå fra folket gjennom da folkesuverenitet. Her ser dere et type sånn møte hvor da folk fra tredjestanden diskuterer politikk i salonger i Paris. Og dette her skjedde jo i 10 år også før selve revolusjonen. Hvis vi skal se på de mer utløsende årsaker, så kan man si det at nå når opplysningsideene ut til folket. Og de er villige til å kjempe gjennom disse ideene og på en måte bruke politisk handling da i denne kampen. En ting som man kan si er jo at de hadde en inspirasjon fra USA. For amerikanerne viste jo at et folkestyre er mulig, og en republikansk styreform. Og spesielt gjaldt det at det er disse franske soldatene som ble sendt på en måte av en eneveldig konge for på en måte å stagge fienden Storbritannia, som kommer hjem etter å ha vunnet til en økonomi som er verre enn noen gang på grunn av selve krigføringen. Så hvis du ser på økonomi, så er jo da statsgjelden i Frankrike stor. Og
Det de ser for seg nå, er kanskje og kongen da, er å skattlegge adelen, og det er jo de imot, for da mister de sine privilegier. Så for å på en måte redde sitt eget skinn, så innkaller adelen til det som er kalles stendeforsamlingen, som er en sånn gammel feudal struktur. Samtidig så er det uår i jordbruket, sånn at bøndene og bybefolkningen blir hardt rammet. Så at det er også kan si, økonomiske forhold som gjør at det skjer når det skjer. Så når stendeforsamlingen da skal møtes i mai 1789, så er det en forsamling som er preget av en sterk opposisjon mot kongelig enevelde. En adel som på en måte er på retur. Og det samme alt også de geistlige, altså det vil si prester og biskoper, som ønsket å beholde dette privilegiesamfunnet som de var en del av. Og her ser dere da et bilde av stendeforsamlingen som settes. Nå bryter revolusjonen ut. Jeg skal prøve å forklare litt hva som skjer. Stendeforsamlingen kommer til, altså samles. Og i forkant av dette her, så har tredjestand nå krevd at de skal ha like mange stemmer som første og andre standen til sammen. Så det er på en måte 50-50. Før var det 33% stemmer. I tillegg så ble det reist spørsmål om når man stemte, at det skulle gjelde per hode og ikke i innenfor standen. Så allerede i det det kan si, setter seg, så starter på en måte det som blir den franske revolusjonen. Fordi at kort tid etterpå så erklærer altså tredjestanden seg til, støtta av folk fra første og andre standen. De erklærer da det de kaller nasjonalforsamlingen. Dette går kongen motvillig med på. Fordi han mener at da mister han makt, mens nasjonalforsamlingen ønsker at monarken eller kongen skal dele makten med folket. Og de ønsker da et konstitusjonelt monarki. Fordi når kongen på en måte truer, så sier da kan si de revolusjonære, kan man kalle det nå, i nasjonalforsamlingen, at de ikke skulle la seg oppløse, men møtes overalt hvor omstendighetene måtte kreve det, like til grunnloven er utarbeidet og befestet på trygg grunn. Så de er villige til å dø for saken. Så skjer det 14. juli. Så stormer en gruppe revolusjonære, med støtte fra nasjonalforsamlingen. De stormer Bastillen, som er et gammelt borg, som huset blant annet sånne folk som hadde begått forræderi mot kongen. Men det var også krutt der, så det var vel det kanskje de søkte. Så når vi stormer Bastillen, så er på en måte konflikten i gang, og nasjonalforsamlingen bevæpner seg. Og dette kan være et eksempel på en soldat fra nasjonalgarden, eller fra nasjonalforsamlingen som representerer de da. Dette av stormingen av Bastillen, det gjør at opprøret sprer seg til distriktene, til landområdene. Og flere steder så går bøndene, som har på en måte sin agg mot adelen og deres privilegier, de går da til angrep på godseiere og adel. Og det er såpass voldsomt at for å roe bøndene, så ble denne loven om feudalavgiftene avskaffet allerede 4. august 1789.
Og slik sett så er det også da privilegiesamfunnet over. Nå gjelder ideen som på en måte er kjent fra den franske revolusjonen, frihet, likhet og brorskap. Men de er på kollisjonskurs, og ennå så er det på en måte da de kongetro mot nasjonalforsamlingen. Og de var litt veldig forskjellige hvordan de oppfattet da retningen videre. Og da kommer franskmennene, eller nasjonalforsamlingen, med en erklæring om menneskets og borgernes rettigheter 26. august. Og det er egentlig en sånn programerklæring på hva de ser for seg skal være bærende i den nye franske nasjonen. Dette var da på en måte type menneskerettigheter som skulle sikre rettigheter for enkeltindividene, inspirert av opplysningsfilosofen Sofien, stod det skrevet at menneskene fødes og forblir frie og like rettigheter. Og her ser dere bildet, altså et kjent maleri da, av denne Bastillen som denne nasjonalforsamlingen, altså de revolusjonære, går til angrep på. I 1791 så har da det konstitusjonelle monarkiet blitt etablert, og Frankrike har fått en grunnlov. Og det kaller vi gjerne borgernes og bøndenes grunnlov. Og med det så opphører eneveldet av Guds nåde, altså eneveldet. Denne grunnloven er jo da sterkt påvirket av Montesquieus maktfordelingsprinsipp, som er at du har en utøvende makt og da et konstitusjonelt monarki. Altså Ludvig den 16. han måtte ifølge grunnloven styre etter den og dele makten med den lovgivende og dømmende makten. Fordi den lovgivende makten, den utgår fra folket, og basert på det de kaller folkesuvereniteten. Og det ligger i litt begrepene, altså samfunnskontrakt, at menneskene gir fra seg litt frihet for å leve i en kontrakt med andre medlemmer av samfunnet. Og at allmennviljen, altså flertallets interesser, skal gjelde. Og den tredje instansen er da en dømmende makt. Og den skulle sikre likhet for loven og rettssikkerhet for alle borgere, uavhengig av stand. Så kan man si at Voltaires krav om ytringsfrihet og religionsfrihet, det er veldig sånn synlig i denne grunnloven. Adam Smiths kritikk av merkantilismen, den banet vei for næringsfrihet og frihandel, altså vekk med merkantilisme, inn med fri konkurranse. Og for bøndene så var retten til egen jord, kan si, det viktigste, og det får de nå igjennom. For borgerskapet så var det det at man innførte da, kan si, økonomisk frihet og fri konkurranse, det var det de ønsket. Men revolusjonen er ikke over. Den er under et voldsomt press fra alle kanter. Du har en motvillig konge som etter hvert blir fjernet fra Versailles og fraktet til Paris, slik at de kan holde litt mer kontroll over han. Du har en adel som har mistet da privilegiene sine og skal si maktgrunnlag. De søker støtte i utlandet for å få bekjempet de revolusjonære styrkene i Frankrike. Men også innenfor, blant de revolusjonære da, Så ser man nå en tydeligere splittelse mellom det vi kaller radikale og moderate revolusjonære. Altså, som er litt sånn usikre på hvilken rett,
retning revolusjonen skal ta. Så allerede i 1792 så starter en krig mot Østerrike og Prøysen, men da med ulike motiver. For kongen og adelen, deres ambisjon med krigen er at de skal, altså utenlandske styrker skal nedkjempe de revolusjonære. Mens for de revolusjonære var tanken at for at revolusjonen skulle lykkes, så måtte de spres til nabolandene, slik at man fikk varige samfunnsendringer. Nå skal vi se litt på kongens fall, fordi han har jo fått begrenset makta si. Han bidrar jo for så vidt til større uro i Frankrike, og han ønsker jo for så vidt da at revolusjonen skal svekkes og nedkjempes. Så han forsøker å flykte med familien i juni 1791, og blir oppdaget ved grensa. Han blir avsatt og etter hvert dømt skyldig i landsforræderi av de mer radikale revolusjonærene høsten 1792. Og dødsdommen, den blir fullbyrdet av med giljotinen, som var dette nye effektive våpenet som man brukte for å henrette alle på like fot da. Det var veldig sånn rasjonelt. Det skjedde i januar 1793. Og her ser dere et kjent bilde hvor kongens hode stilles liksom til påsyn for de tilreisende. Og her ser dere giljotinen i bakgrunnen. Men vi er ikke over der, fordi at det er helt tydelig veldig splittelse blant de revolusjonære da, hvor langt man skal gå og hvilke virkemidler som skal brukes i en sånn videre revolusjonær tilstand. Og det er de radikale revolusjonære som først på en måte sitter med makta. Og de etablerer det vi kaller nasjonalkonventet da i 1793, altså tidlig 1793. Republikken innføres på sett og vis etter at kongen har blitt avsatt, og så blir det holdt på en måte et nytt valg, og da er det disse radikale jakobinerne som spiller en stor rolle i etablering av denne republikken. Og hvis du leser på høyre side her nå, så er jakobinerne nemlig terroren og dette, kan si, huset da, som bevegelsen er oppkalt etter. De var ikke alene. De fikk støtte av en sånn radikal gruppe i byene, altså det blir kalt sanskulottene, som hadde et mer, kan si, presosialistisk ønske da. Og her ser dere en forklaring og et bilde av sanskulottene. Så nå blir nasjonalkonventet, som det ble kalt, etablert. De innfører en ny grunnlov som endrer da, den fra 1791. Men den kom aldri til å komme eller bli satt i live på grunn av at landet var i krig. Og det som nå skjer er at inntil så er det to komiteer som får nærmest diktatorisk makt. Og de bruker makta for å, det de kaller, verne landet mot indre og ytre fiender. Her ser du et bilde av jakobinere som da hyller en av disse radikale revolusjonære, altså Marat.
Så republikken skapte splittelse. Som sagt, kirken er en av de første offrene. Allerede i november 1789 hadde kirkens eiendommer blitt liksom gjort til nasjonal og under nasjonalforsamlingens kontroll. Under dette nasjonalkonventet så blir det etablert en ny kirkeordning hvor de geistlige blir, på en måte, blir statlige embedsmenn. Og ikke lenge etter så begynner store kampanjer for å erstatte kristendommen med en ny fornuftsreligion. Altså det skulle på en måte være fornuft og ikke overtro som da disse radikale revolusjonære følte. Så kirker ble brukt som kornkamre, og noen ble omdannet til fornuftstempler hvor man dyrka fornuften og rasjonaliteten. De etablerte nye måleenheter som meteren, som var da utregnet. Og de ville fjerne seg fra alt religiøst knyttet til dager, så de hadde da kalendere med 10-dagers uker. Og de hadde ikke religiøse navn på disse dagene. Dette prosjektet her er jo da på en måte fra en radikal gjeng, for å kalle det mildt da. Og hele den der prosessen her med sekularisering og avkristning, det var lite utenfor byene som hadde sympati for. Sånn at dette har skapt et skille i befolkningen. Årene 1793-94 er blitt kalt skrekkveldet eller terrorveldet. Og det er akkurat disse radikale jakobinerne og i disse komiteene med mer eller mindre diktatorisk makt inntil videre, de utøvde da terror mot alle potensielle fiender av revolusjonen. Og den som ble på en måte symbolet på dette her, er da Robespierre. Han ser sånn ut, en advokat, og han erklærer det vi kaller en revolusjonær unntakstilstand våren 1793, og det betyr i praksis at folk kan dømmes uten lov og dom. Og det er akkurat han som blir, han er kanskje ikke den verste, men han er en av lederne her, som bruker frykt og terror som våpen for å på en måte befeste sin makt. Det virker som at de har på en måte kastet kongen og skal starte et nytt, helt nytt samfunn, men de har ikke lært seg politiske spilleregler ennå. Altså hvordan man i et demokrati vinner gjennom argumentasjon og ikke gjennom makt. Og vi går inn i den fasen hvor vi snakker om at revolusjonen spiser sine barn. Det er et begrep som brukes fordi Robespierre og andre de dømmer nesten vilkårlig politiske motstandere og bruker denne giljotinen som et redskap til å kvitte seg med potensielle det de kaller fiender av revolusjonen. Og selv Robespierre blir offer for dette spillet. Han har kanskje vært den mest sentrale, men blant andre revolusjonære så kommer da frykten for at han skal gjøre seg til diktator. Det leder opp til et komplott som ender at han blir dømt og offer for giljotinen da sommeren 1794. Etter Robespierres fall, så var det rike, moderate borgere og for så vidt revolusjonære som tar makten, og de etablerer det de kaller direktoriet, deres regjering da. Men problemene er der fortsatt. Den perioden hvor de styrer, så opplever man stor korrupsjon og en økende inflasjon i landet.
Mange steder i Frankrike, altså i distriktene, så er det opprør som må bekjempes. Og det er jo akkurat der hvor opprørene er, at man får en sterk hær som blir satt inn for å bekjempe disse opprørene. Og det er akkurat i hæren at makten etter hvert ligger. Og det er jo da fra hæren at vi får, kan si, Frankrikes neste leder, og det er jo da Napoleon Bonaparte. Han gjør for så vidt statskupp sammen med en del andre generaler, og tar tittelen førstekonsul i 1799. Men han er på sett og vis ønska, fordi det har vært 10 år nå med revolusjonære tilstander og store omveltninger og krig. Det franskmennene ønsker nå er stabilitet. Så Napoleon Bonaparte er kanskje sånn et kompromiss som man kan leve med. Han er en moderne politiker og statsmann. Han ønsker et samfunn basert på fornuft og opplysning. Så det han får innført er blant annet et enhetlig lovverk. Han har likhet for loven. Eiendomsretten sikrer. Han vil ikke gjeninnføre adelsprivilegiene, og det var da bøndene fornøyd med. Og han ville basere da samfunnet på at det var evner og talent som gjaldt, ikke gammel arv eller slektskap. Han etablerte videregående skoler som kunne fange opp unge talenter. Han inngikk et forlik med paven i 1801, og da kommer kirken tilbake i posisjon, da, men da under samarbeid med Napoleon. Han er så populær at han da lar seg utnevne til keiser etter en folkeavstemning i 1804, fordi at han hadde støtte, og franskmennene ønska han. Og så sånn ut, på ett av bildene i hvert fall. Gjerne med den ene hånden inn i Vesten. Det er det som er liksom sentralt figur for Bonaparte. Nå må det jobbes med noen problemstillinger. Nå kan det være viktig å gå litt tilbake og se på hvilke bakenforliggende og utløsende årsaker mener man ligger til grunn for den franske revolusjonen. Dernest så kan dere lage en tidslinje for å få en oversikt over den franske revolusjonen, gjerne med forklaringer. Og til slutt så vil jeg at du skal ta stilling til påstanden. Den franske revolusjonen er den viktigste historiske hendelsen om demokrati i moderne tid. Her ligger kildene som ligger til grunn for denne presentasjonen. Det er mine egne tekster på NDLA-historie. Og hvis dere har Gyldendal perspektiver, så er det sidene 182-190. Ellers vil jeg også slå et slag for litt sånn oversiktsvideoer, blant annet TED-Ed av altså What Causes the French Revolution. Se og høre podcast-serien som heter Revolusjonen på NRK Radio. Den er veldig bra.